Hei igjen, det fremdeles tirsdag 14. Jeg fremdeles I Hartmann Range. Jeg har vært og utforsket den gamle gruven litt. Jeg skal krysse den siste bittelille fjellovergangen her, så jeg tenkte jeg kunne få bli med på det også. Så etter det så har jeg 28 kilometer igjen til Blue Drum, blå tønne. Og et eller annet sted på veien skal jeg se om jeg finner noe sted å stoppe og spise lunsj. Jeg må bare finne et eller annet tre jeg kan gjemme meg under, som alle dyra gjør her nå. Fordi nå har det blitt 35 varmegrader. Skal vi se. Lavserie. Og da sånn midt på dagen, det sånn kvart på ett snart. Så det på tide med en liten pause. Bare komme oss gjennom her først. Prøve å huske terrenget og plassere hjulet der det så greit ut å plassere hjulet. Og la bilen jobbe. Og sakte og rolig. Her selvfølgelig ups, et ganske greit triks. Skal vi se. Vi har nærmet oss her, vet du. Hjelper det litt, Anna. Kan la den stå I lavserie og få den jobbe litt, Anna, med. Varmen I hvert fall. Og en gang så har jeg lyst til å sitte på. Og lavserie og automatgir faktisk ganske praktisk det også. Det finner jeg ut. Skal vi se, nå får vi snart utsikt over Hartmann Range eller hva det men I hvert fall krysset Hartmann fjellene. Hartmann Valley heter det kanskje. Fjellene til Hartmann Range. Skal vi se. Men til og med så vidt det antydning til et par små skyer på himmelen. Nå får vi snart flott utsikt. Hvor blir det veien? Der veien. Og flyene her fremdeles, ja. Yes. Da gjør vi sånn, og sånn, og så skal jeg få tak I telefonen, der jeg. Oppover der Café Serema, jeg har vært oppi der og krysset også, skal ikke dit nå I år. Jeg skal heller sydover, mot Blue Drum som sagt. Så ja, meg og fluene skal da kjøre videre, ha en flott dag. Det var den flyet. Ha det bra!